Alvorspreget på vei inn til sin pressekonferanse nr. 203. Heller ikke denne gangen kan regjeringen gi deg en dato på når trinn fire vil bli iverksatt. Vi ser, og vi kommer fortsatt til å se, utbrudd i kommunene. Bergen er en av flere kommuner som jobber nå hardt for å få kontroll over utbruddet. Det viser at vi ikke må senke skuldrene helt ennå. Likevel lemper regjeringen på noe. Bl.a. får studenter unntak fra kravet om én meters avstand i undervisningssituasjoner. Det etter anbefaling fra Helsedirektoratet og FHI. Det er for at det skal være mulig å åpne undervisningsstedene. Det er ikke for å slippe alle regler og råd. Så vi understreker at de reglene og rådene som gjelder for øvrig, de gjelder også for denne gruppen. Tidligere i dag kom nyheten om 1 million flere doser av Moderna-vaksinen. Det gjør at regjeringen fremskynder tidspunktet for å bestemme seg om når friske 16- og 17-åringer får vaksinetilbud. Nå sier vi at vi kommer med den nå i denne måneden og ganske raskt. fordi Pga. at vi nå blir raskere ferdig med de over 18 år, så må kommunene få raskere beskjed om når de skal sette i gang og vaksinere eventuelt de på 16 og 17, hvis vi skal gjøre det. Og det det er er jo det som er mest sannsynlig. Men vi vil ta den endelige beslutningen basert på siste oppdaterte data. Regjeringen varsler at de vil komme tilbake til en konkret dato på innføring av trinn fire. Det skjer først etter at alle over 18 år har fått tilbud om første dose. Han tilhører en gruppe fagfolk som i en kronikk i Dagbladet i går uttrykte bekymring for regjeringens gjenåpningsplan. Nå drar han i bremsen og sier at det går for fort i svingene. Selv om en stor del av den voksne nå er vaksinert, Så er ikke pandemien over. Det er spesielt de under 18 år den tidligere presidenten i Legeforeningen tenker på. En gruppe av befolkningen som ennå ikke vet om eller når de får tilbud om vaksine. Selv om alvorlig sykdom er sjelden hos barn, så tror jeg ikke at befolkningen aksepterer alvorlig sykdom og dødsfall hos barn i særlig grad. og Derfor må vi være mer, mer forsiktig når man nå velger å åpne skoler og universiteter så fritt. Det er åpenbart at det er litt hastverk i et regjeringsapparat slik det nå framstår. Og jeg er redd for at regjeringens ettermæle kan bli dårlig som en følge av dette. Det er ikke viktig å være så rask i svingene på slutten av en pandemi. Nå må vi tenke oss om. Ja, Erna Solberg, noen uker etter at de over 18 år har fått første dose, så vil dere altså gå for trinn fire. Men med smitten i høyvaksinerte Island og Israel i bakhodet, er det urimelig å si at dere tar en sjanse? Nei, Vi tar ikke en sjanse, for vi vet at vi får god beskyttelse når vi går videre etter trinn fire til det vi kaller en mer normal hverdag, men med, men med mer beredskap. Så skal vi jo alle da være fullvaksinerte, de som har ønsket å bli fullvaksinerte. Men vi må på et tidspunkt også si at vi må gjenåpne og leve noen normale liv. Og vi må tåle å ha noen som blir syke. Vaksinen kommer ikke til å hjelpe for alle. De er ikke 100 effektive. og Derfor vil covid-19, på samme måte influensa og andre sykdommer som vi får, være en del av det vi har fremover. Men, Men vi kommer til å gå beskyttelse. Men Camilla Stoltenberg sa i dag at det blir mer smitte og det blir en ukjent sykdomsbyrde. Hvorfor velger dere da å gå for vaksinegrad i stedet for smittenivå? Når dere skal vurdere gjenåpningen? Fordi vi går fra tre ting. Vi går for innleggelser i sykehusene, vaksinegrad og smitte og Det er de tre tingene som har vært parametrene for oss hele tiden. Og så er det viktig å huske at Anbefalingen fra Folkehelseinstituttet er den vi faktisk følger. Det er, det er dette vi har fått anbefalt. Men vi må nok lære oss at vi, vi har vært veldig gode i Norge. For få som er syke. I fjor hadde vi underdødelighet i Norge. Det var færre som døde enn i normale år. Vi må innse at fremover så vil noen bli syke. Heldigvis er det sånn at vaksineringen hjelper veldig godt for at de som blir syke, blir veldig mye mindre syke. Men vi kan ikke garantere at ikke noen blir alvorlig syke.